Nå skal jeg til en elv som heter Bondalselva og ligger på Sæbø. På 70-tallet så var Bondalselva i enkelte år på topp 10-lista av de beste lakseelvene i Norge, med fangster på opp mot 10 000 laks. Står i Sæbø. Sæbø det er en liten smålakseelv, og vi skal fiske her nå i dag. Jeg tenkte at jeg skal starte en liten sånn miniserie med fiske i småelver. Skal vi vise litt hvordan jeg fisker i de ulike elvene. Og skal egentlig bare kose med å fiske smålaks. Når jeg fisker jo ganske mye når jeg var liten. Ja. Da bare kokte det med laks ned under. Ser det sånn, det er blått. Jeg så på den bevegelsen. Okay. Ja. Akkurat der det bobler på venstre hånda der. Ja, for her brukte det å stå helt svart med fisk. Det står faen med fisk der, ja. Er det? Ja. 4,5. Hva jeg sa? Du sa 4. 4, og du sa 4,3. 4,3. Jeg sa 6. Og du sa 6. Deilig. Ali, kan det her. Skal vi tippe lengden da? Ja, den er ganske lang da. Tipper den er 83. 85. Ja. 83. 83? Det var bra tippet. Ja, 83. 83, hva var det jeg sa? Nå skal vi fiske et stykke opp i elva. I og Ali, vi fisker bare med flue, og det er nok ikke helt optimalt. Jeg så steinete elv som dette her. Det er gutten som er her. Ja, Ali, hva rigges det med i dag? Det rigges veldig lett. En NT8 Fario klasse 7 med noen flytline. Ja. Det er de forholdene vi må fiske etter i dag, dessverre. Men det er sånn det er jo koselig å prøve noe nytt, og noe som kanskje er litt annerledes enn det vi er vant til da, med tidlig junifiske og tunge line og så videre. Vi har jo ganske trua da, egentlig. Ja, vi kom jo hit og møtte en kar som har fått seg en på 4,5 kilo, og det er jo nygått laks litt lenger oppe, så dette kan bli på spennende fiske i dag. Kan smelle her. Det kan det. Det er lett fiske. Det betyr at det er bare lov med flytline i dag. Og det er ikke lov med spinner og sluk, og det er heller ikke lov med søkke på mark. Så det gjør jo at fluefiske kanskje blir enda mer interessant i en sånn elv som det her, og det har vært lettfiske nå i en lengre periode. Så jeg tenker at det er godt mulig å lure seg en laks også. Så Vi har trua. Vi rigger nå. Det skal sies at i nedre del av elva så er det 2 fluestrekk. Men på grunn av at vi er godt ut i sesongen og har veldig lav elv, så finner vi det mer spennende å prøve oss litt lengre opp for å fiske mellom steiner og små høler. Det er noen år siden jeg har vært her sist, og jeg kan si at jeg ble ganske sjokket av å se hvor masse elva har forandret seg i løpet av året. Blant annet en av hølene jeg tenkte jeg skulle prøve, hvor jeg mistet en svær laks sist jeg var her. Den var helt rasert og forsvunnet. Så elva, den lever og endrer seg år etter år. Plutselig så var Ali i kontakt med fisk, men lykka, den ble kortvarig for å si det mildt. Jeg prøver med en liten Blue Charm, men jeg prøver også hitch og en liten uforting av Red Francis for å fiske av hølene på forskjellige metoder. Enkelte plasser heller jeg bare flua rett bak hvitskummet og gir den litt bevegelse frem og tilbake for å prøve å få et hugg. Fin er det også. Det er hølen. Ja, jeg føler sånn litt da, at jeg har sånn der oppkommet ned med storstein der. Det er jo en sinnssykt bra opptrakket sti her da. Godt opptrakket. Det burde jo. Jeg skjønner ikke hvor er hølen liksom. Mitt parti her da. Jeg vet ikke. Mitt parti Det er ikke peiling. Vanskelig å tippe. Ja, det er på hvitskum her da. Og så kan det se ut som at det er et eller annet lenger ned her.
Ser makkafisken går opp I hølen ovom. Som sagt, så var det på midten av 1970-tallet utrolig godt fiske. Det stod fiskere I kø, og man fisket I takt for å ikke henge seg opp I hverandre. Nå det dessverre andre tilstander, med fangster som varierer fra 100 til 1000 laks I sesongen. Ja, Ali, han hadde jo faktisk på en fisk, så jeg så det ikke før etterpå. Han bare, så du ikke at jeg hadde fått på en fisk? Men han hadde på en, men tok ikke skikkelig, så med neste, kanskje. Jeg fisker jo med bulletsnøre fra Guideline, et VF. Det et flytsnøre, og jeg fisker med en 10-fot 8, og det at jeg har ganske bra kontroll på lina, og jeg kan også på flua, sånn at jeg kan legge flua akkurat der jeg vil ha den. Så jeg føler det var en ganske fin setup. Jeg kunne sikkert gått med en klasse 7 eller en 6 I elver, men det ganske stor fisk, så hvis jeg først får på noe, så det greit å ha litt rygg I stanga. Nå var vi klar for mat. Så da var det helt perfekt at I en av gapeukene så var det ordnet med ovn hvor vi kunne varme maten vår. Mistet historien, ja, Sondre. Og Martin. Og I dag så var det bacalao som stod for tur. Kokken lager I dag med chopsticks. Akkurat fin skorpe. Oi, se dette her da. Perfekt. Det krem. Det krem. Herlig. Tora. Var det det? Ja. Det bare Tora Line. Jeg litt redd. Mulig det var en ørret som nappet her, men hvem vet. Der var han, ass. Ale, han står på. Jeg har sett litt fisk faktisk her da. Det står litt fisk I hølene. Og hørte vi jo at det var tatt 340 laks her I år. Så det ganske bra, faktisk, sammenlignet med en del andre elver rundt her. Men I fjor så var det jo tatt 1000 laks på sesongen cirka. Så sammenlignet med I fjor så det jo mye mindre, men tatt sesongen I betraktning så det faktisk ganske bra fiske I år. Nå skal vi prøve oss enda lenger opp I elva. Her var det flere klassiske dype vestlandshøler. Til tross for at det var lett fiske, så virker det som fisken stod dypt og ganske langt fram I hølene. Og sikkert på grunn av det klare vannet så var ikke fisken lett å lure. Det fascinerer meg jo at den elva her klarte å produsere fangster på 10 000 laks I sesongen. Det ganske spinnvilt når elva her har et gytebestandsmål på 582 kilo, og at den lille elva her deles til 2 mindre bekker etter ca. 7 kilometer. Jeg prøvde meg I hvitskummet. Jeg la blant annet en liten eller shrimp frem I hølen, der den lett blir dratt ned I strømmen og ned I djupet. Mistet han. Det ble ikke noe mer action på naturen, men Sæbø oppsummert en kul elv for de som vil prøve seg på teknisk fiske mellom steiner, stryk og småhøler I fantastisk natur.